Gunnlaug Ormstunge Saga i bilder. Her skal du få et kort sammendrag av hva som skjer i islendingesagaen Gunnlaug Ormstunge Saga. Et lite word of warning. Det er fare for språkforvirring. Sammendraget inneholder nemlig både bokmål, nynorsk og engelsk, men kanskje heldigvis ikke norrønt. Torstein het en mann. Han var sønn til Egil, sønn til Skallagrim, sønn til kveldulv, en herse fra Norge. Åsgjerd heiter mor til Torstein, hun var datter til Bjørn. Slik starter Gunlaug Ormstunge-saga. Torstein er en rik og stor høvding, han er klok og fredelig og måteholden, sånn passe stor og en framifrå mann som er godt likt av folket. Torstein, han er gift med Jofrid, og Jofrid er heldigvis ei overlag dugende kvinne. Disse to bor på Borg på vestsiden av Island. En dag kommer det en nordmann på besøk til Borg, og Torstein forteller denne nordmannen om en drøm han har hatt. Torstein har nemlig drømt at han er hjemme på Borg og ser opp på huset sitt. Og der sitter det en vakker svane på mønet som han tenker at er hans svane. Så kommer det en ørn flyvende fra fjellene og setter seg sammen med denne svanen, og de kakler blidt sammen. De ser faktisk ut til å like hverandre. Så kommer det en annen ørn fra sør som også vil sitte sammen med svanen og være venner med henne. Og Da kan du skjønne at den første ørnen blir sint, og de begynner å slåss. Og de slåss så fælt at til slutt så dør begge to. Svanen sitter igjen, stur og sorgfull, til en falk kommer flyvende fra vest. Ja, altså Fra vest. Han setter seg hos svanen og er blid mot henne. Og så flyr de av gårde sammen. Nordmannen eh, sier at dette betyr at kona til Torstein, som er gravid, kommer til å få en vakker jente som de kommer til å elske høyt. Denne jenta kommer til å møte en som vil gifte seg med henne. Så kommer det en annen inn i bildet som også vil gifte seg med henne. Det kommer til å ende med slåsskamp og død før en tredje mann kommer og endelig får henne. Drømmer var veldig viktige i islendingesagaene. Så her har vi egentlig et lite sammendrag av hva som faktisk kommer til å skje i denne sagaen. Torstein han liker ikke dette, og når han skal dra på ting i den sommeren, så sier han til kona hvis du får en jente, så skal du sette ut ungen. Altså sette ungen ut i skogen for å dø. Men Jofrid som vi vet er ei overlag dugande kvinne. Følger ikke Torsteins befalinger, men i stedet sender hun barnet til slektninger. Men hun sier til Torstein da at hun har gjort sånn som han har sagt. Og så, For å gjøre en lang historie kort Etter seks år er Torstein på besøk hos disse slektningene. Han finner ut at en vakker lita jente som er der, er hans. Tar henne med seg hjem, og de blir en lykkelig familie. Og Helga den fagre er da navnet på denne jenta. Ikke så langt unna, på Island, bor det også en annen familie. Med far Illugge, mor Ingebjørg, en haug med unger, hvorav en av dem er hovedpersonen i denne sagaen. Nemlig Gunnlaug Ormstunge. Og for at du skal kjenne igjen Gunnlaug litt lettere, så har jeg tegna da en liten slange, en liten orm, grønn orm midt på genseren hans. Så er sagt om Gunnlaug at han var tidlig voksen og stor og sterk og hadde lysbrunt hår som fall vent. Altså pent. Han var svartøyd, med litt stygg nase, men hadde et tiltalende ansikt, var midjesmal og herdebrei, uvanlig velvoksen, storlåten i heile sitt huglynde, tidleg framfus, stri og hard i alt, ein stor skall Eller dikter? Men laga gjerne nidviser og var kalla 'Gunnlaug ormstunge'. En nidvise er altså når man lager et dikt eller en vise som snakker stygt om noen. Så Gunnlaug var ganske tidlig kjent for sin skarpe tunge eller sin ormetunge. Når Gunnlaug er sånn ca. tolv vintre, så vil han ut og reise. Men faren sier nei, det får du ikke lov til, du gjør som jeg sier. Gunnlaug er sta og reiser av gårde i raseri allikevel, Og han kommer til Borg, der Torstein, Jofrid og Helga den fagre bor. Det tar ikke veldig lang tid før Helga og Gunnlaug fikk godhug for en annen. Altså, det blomstrer litt romantikk. Gunnlaug blir på Borg sånn et halvt års tid, men så får han lyst til å ut og reise. Før han drar, så ber han Torstein om han kan få lov til å gifte seg med Helga. Torstein er ikke så veldig glad for å love bort dattera til noen som skal være lenge borte. Men han sier OK, du må oppføre deg pent. Og du må være tilbake på Island innen det har gått tre år. Ellers er vi løst fra alle forpliktelser. Så dermed kaster Gunlaug loss. Tre vintre, baby. See you later. Og reiser av gårde. Gundlaug reiser først til Norge. Der slåss han litt. Han blir venn med kongen, bl.a. Han reiser til kong Adalråd, som bor i England, London. Han blir venn med han. Han kveder vakre kvad og får bl.a. en vakker skalagenskåpe i gave. Gunlaug reiser videre til bl.a. Dublin og sigtrygg Silkeskjegg. Han reiser til Jalen på Orkenøyene. Og til slutt så kommer han til Uppsala og den svenske kongen. Og her møter han ravn fra Island. Ravn, som heter ravn, en annen type fugl, er den andre ørnen i drømmen. Ravn er også en skall. Han er også egentlig en ganske fin type. Men disse to de ender opp med å krangle. De skal nemlig holde et kvad, altså si et kvad til kongen, den svenske kongen. Gunnlaug starter, deretter Ravn, så spør Ravn, ja, hva syns du, på en måte? Var, var ikke dette bra, Gunnlaug? Men Gunnlaug svarer da, men kvifor dikta du ein flokk til kongen? Tykte du ikke han var verdt ei dråpe? Mm. Flokk og dråpe er to typer kvad. En flokk er et kvad som du gjerne kan kvede til høytstående folk, mens konger ofte fikk den type kvad som het dråpe. Så det Gunnlaug egentlig sier, er ha ha at du der dumma du deg litt ut. Ravn, han blir jo ikke særlig blid, men tenker at nå skal jeg jammen ta hevn. Og hevnen er jeg vet at Gunnlaug har en forlovet på Island. Jeg drar og tar henne som brud.' Imens reiser Gunnlaug tilbake til England. Og det går mer enn tre vintre fordi kongen sier at han trenger hjelp. Så Gunnlaug slåss sammen med kongen av England. Ravn får etter hvert Helga. Men Helga er ikke særlig blid. Hun ville jo mye heller ha Gunnlaug. Og Det sies at Ravn får lite glede av samlivet deres. En tid etter at Ravn og Helga har giftet seg, så skal det på nytt være bryllup. Og I dette bryllupet er også Gunnlaug invitert. Når bryllupet kommer, så møtes Gunnlaug og Helga, og det er helt tydelig at de varme følelsene de har for hverandre, er der fremdeles. Gunnlaug gir også Helga den vakre skarlagenskåpen han har fått av kongen av England. Som en slags kjærlighetsgave. Ravn synes jo ikke dette er særlig stas. Han blir ganske så sint og sur, og det ender med at de utfordrer hverandre til holmgang. Holmgang er en slags duell. De utfører denne holmgangen på Island. Den blir uavgjort fordi Gunløgg blir såra og Ravn ødelegger våpenet sitt. Men de lar det det. ikke ligge med det. Nå er det sånn at I mellomtiden så blir holmgang gjort ulovlig på Island. Sånn at de to blir enige om å dra til Norge for å duellere. Her er et bilde av holmgangen i Norge. Og som dere skjønner Dette kan ikke gå bra. Under holmgangen i Norge så hogger Gunnlaug bl.a. foten av Ravn. Ravn støtter seg opp på en trestubbe og spør om kan du hente noe å drikke til meg. Gunnlaug sier da du har vel ikke tenkt å prøve å lure meg med noen triks her. Men Ravn sier nei, nei, nei. Men så fort Gunnlaug kommer med hjelmen sin fylt av vann, så hogger Ravn han i hodet. Ille sveik du meg no, og umannsleg fòr du åt medan eg trudde deg, sier Gunnlaug. Og til det så svarer Ravn Sant er det. Men det størte meg til dette at eg ikke unner deg famntaket til Helga den fagre. Så Ravn er altså villig til å opptre på den mest umandige måte, ved å narre og lure noen til døden. Fordi han unner ikke Gunnlaug under noen omstendighet å komme tilbake til Helga den fagre. Det ender med at begge to dør. Hjemme på Island så blir Helga gifta bort til en ny mann som er både grei og snill. De får mange barn, men Helga er ikke særlig lykkelig av den grunn. Helga, som det sies i sagaen, for med han, altså sin nye mann, men elska han lite. For hun kunne aldri glemme Gunnlaug, enda han var død. Så skjer det etter noen år at det kommer en sått sykdom til gården der Helga bor. Hun blir syk, og helt på sitt siste så brer hun over seg gaven fra Gunnlaug, den vakre skalagenskåpen, og dør. Altså, hun dør med Gunnlaug tydelig i tankene. Og slik ender soga. En liten disclaimer til slutt. Sammendraget er ment som en litt humoristisk introduksjon til soga om Gunnlaug Ormstunge, og ikke som en helt presis gjengivelse av hva som blir sagt og gjort. De snakka f.eks. ikke engelsk på den tiden. Det språket fantes ikke da. Håpet er at du får lyst til å lese denne spennende og faktisk ganske romantiske sagaen selv. Ved å ha sett denne introduksjonen har du forhåpentligvis fått en oversikt over handlingen, slik at du lettere forstår selve teksten. Lån sagaen på biblioteket. Eller les den ved å gå til www.bokhylla.no og søk på Soga om Gunnlaug Ormstunge.